Hallo sammen, og velkommen til en ny vlogg. Da skal jeg prøve å ha en vlogguke. Det blir jo spennende. Nå er jeg ganske dårlig tid, klokka er 6:30. Nei, 6:15. Jeg skal på skolen. Skolen min starter 7:50. Vi fant noen jævlig vipper jeg har nå. Skal pusse tennene og sminke meg. Jeg står ikke sånn at jeg er ferdig å sminke meg. Nå så skal jeg på skolen, eller om en halvtime cirka. Og det jeg hadde tenkt å si var det at når jeg er på skolen så gidder jeg ikke å ta med meg kamera, for det blir for det første veldig mye styr for meg og utrolig kjedelig å se på, fordi skole, og det er veldig kleint for meg å måtte filme på skolen, fordi det er liksom masse, det er bare kjent folk nesten, utenom de nye som har begynt nå. Så jeg synes det er litt kleint, så jeg drar ikke med meg kamera på skolen. Det kan hende at jeg gjør det noen ganger, men ikke i dag. Så ja, jeg håper dere forstår, og sånn når jeg kommer ut og filmer resten av dagen min. Siden dette er en vlogguke, og jeg skal vlogge hver dag. Dette kommer ut uka etter jeg filmer den, altså. I dag har jeg bare på meg denne her fra Adidas, også en svart bukse, og sokker. Skulle jeg egentlig låne bort denne her til august i dag, men så brukte jeg den selv. Men da tenker jeg vi snakkes når jeg kommer hjem fra skolen, så jeg bare setter kamera her, og så kommer jeg hjem fordi jeg har masse fritimer. Så yes, great, bye! Hallo! Nå er jeg hjemme fra skolen, og jeg har nettopp fått telefon fra Splay. Altså, det her kommer dere til å vite. Det her kommer til å skje. Vent da. Denne vloggen kommer opp uka som det her skjer. Jeg skal nemlig til... Nei, jeg vet ikke om jeg kan si noe. Men jeg skal i hvert fall til Berlin. Og det er YouTube-greier, så jeg får en tur til Berlin over helgen, og skaper masse kule greier som dere får. Så det blir kjempegøy. Så i hvert fall, så jeg gleder meg veldig mye, og nå har jeg pratet med farmor. Farmor skal være med meg, som henne var med til London, og snakket med Kristine og Kristoffer i Splay, og det her blir kjempegøy. Så dere får jo, selvfølgelig, det kommer jo video fra det her. Det her blir kjempegøy, men det er veldig kjipt at jeg ikke får vært med på Splay-dagen. Det er Splay-dag 3.-4. september. Og jeg hadde tenkt å være hos Selina, og så dra dit, og så... Altså, det her er liksom muligheter jeg ikke får tak i igjen. Splay-dager er jo mange av, så... Men jeg må vise dere noe jeg kjøpte i går. For i går så var jeg på Vivestad høstmarked. Og da... Eller det er ikke her, det er ikke det jeg har kjøpt, men jeg fiksa litt da. Så jeg må bare skru på noen greier her. Og klokka er forresten 2. Nå er det veldig rotete, men se så fint! Altså, den her kjøpte mamma på... Var det Hovsmarked eller noe sånt? Ok, det står lapp her enda, og den kostet 129 kroner. 129 kroner for det her, og det her har jeg bare leppestifter og litt sånn der, som jeg ikke bruker så ofte. Og den, og den, og den planta jeg kjøpte i går, det er en aloe vera plante. Hva er det du har her da? Nå tenkte jeg da å... Altså, jeg fikk den pakka i posten nå, så nå tenkte jeg å åpne, og så prøver vi den i kveld. Det er veldig uvant, jeg har aldri gjort det jeg skal få. Jeg vet jo hva jeg skal få, men liksom... Så, vi kan egentlig... Her ligger den, så vi kan egentlig åpne den nå. Så her er jeg fra Miss Perfect, og hun... Eller de... Har jeg samarbeidet med før. Jeg samarbeidet med de når det gjaldt brons. Det er veldig greit å samarbeide med de jeg med. Jeg var veldig fornøyd med å samarbeide med dem sist. Så har du bare fått åpne opp her da. First unboxing. Ja, det her er fra... Mine Tan, jeg vet ikke om du ser. Her. Dette er Daily Moisturizer with a Touch of Tan. Jeg vet, jeg bare tar opp alt det jeg skal fortelle etterpå. To sånne handsker. Remove Your Tan. Dette er Bronze Away. Sånn exfoliator greie. Og dette er sånn påføringshandske som man skal bruke når man tar på. Så fikk jeg Coconut Foam Made with Coconut Water. Dark Tan. Så jeg skal prøve det her etterpå i kveld før jeg legger meg. Jeg skal dusje. Og så kan vi heller gå tilbake til det her da. Men jeg fikk hvertfall det her. Og da tenkte jeg teste det i dag. Og så viser resultatet i morgen. Så jeg skal bare... Så nå tenkte jeg å lage meg noe mat. Jeg tror jeg skal lage pasta med pesto og tomat. For det er veldig... Det er ikke så sunt, men det er dritgodt. Så det er veldig mye som skjer denne uka her. For å si det sånn. Vlogge hver dag, og det er derfor kanskje det ikke kommer kjempebra vlogge hver dag, men... Så jeg tenker at jeg bare mekler noe mat, altså... Ja. Nå så tenkte jeg om jeg kanskje hadde tenkt å filme en eBay haul, men... Jeg er så sliten i dag, og... Det viktigste er egentlig nå å få øve på den teoritentamen, så jeg er muligens fortatt den denne uka. Så jeg tror jeg skal gjøre det, og så heller filme etterpå. Jeg er så usikker fordi jeg må bestille meg en ny
Eller jeg må ikke, for jeg har foundations, men jeg elsker Estee Lauder sin Double Wear. Jeg har den nå i Dessert Beige og Fresco, og de er alt for lyse for meg. Så jeg tenkte Ivory Beige, men hvis jeg kjøper den på nettet, så koster den 470 kroner. Det er mye billigere å kjøpe det i butikk, men når skal jeg en tur til... Ja, altså, det er ganske dyrt da, 440 kroner for noen foundation. Nå så har jeg nettopp spist middag. Klokka er 17:30. Jeg skal på doen, og så skal jeg ta, og så fikse sminka, så skal jeg filme en IB-haul. Og jeg er så gira på denne IB-haulen, fordi det er liksom... På denne hallen så har jeg liksom shoppet mest mulig, som er liksom best. Nå må jeg på og skal begynne å filme. Så jeg har noen ting på bakken der. Jeg vet ikke hva som skjer her, men we just go with the flow and doing it, så ja. Så filmer jeg. Da er jeg ferdig å filme. Jeg vet ikke hva jeg skal nå. Jeg tror jeg skal bare rydde opp. Jeg tror jeg skal øvelseskjøre med mamma i hvert fall. Håret mitt ser veldig rosa og lilla ut. Mamma bare... Har du farget håret nå igjen? Nei, mamma, jeg har ikke det. Vi skal på butikken eller et eller annet greier. Dette blir sikkert en drikjedelig vlogg fra i dag. Men jeg beklager, men altså, det er nada som skjer. Så skal mamma og jeg på butikken, og jeg skal kjøre. Så jeg skal skrive autograf til en liten jente. Eller liten og liten, hun er jo vel 5-6 klasse. Moren kjenner mamma. Nå sitter jeg og venter på mamma, fordi vi var i butikken, og hun bruker alltid dritlang tid. Nå sitter jeg kvart sikkert og venter på hun, og flytter seg en halv meter. På vei inn for å sette seg i bilen, sier jeg. Ja, så jeg vet vel at flere av dere kjenner dere igjen i det der at foreldre bruker så lang tid på å prate med folk på butikken. Bruker så lang tid på butikken for å komme seg hjem fra butikken. Hvor lang tid tar det, mamma, å si hei? Hvordan går det med guttungen? Jeg grugleder meg til å prøve denne selvbruningen, fordi jeg er ganske brun fra før nå. Herregud! Mamma! Ok, nå så hadde jeg tenkt, eller nå har jeg sittet opp på teorien i en time eller noe sånt. Nå tenkte jeg å prøve selvbruning. Der, jeg har tenkt å prøve, jeg vet ikke hva som er anbefalt her, men jeg bare tar den her, og prøver den, og så har jeg den på. Altså, det står en time. Men jeg får se om jeg tar den litt før. Jeg er liksom, jeg har ikke noen foundation som passer meg når jeg er... For brun, men jeg vet ikke om jeg skal ta den i ansiktet da. Do not use soap or scrubs. The express tanning agent will begin to activate immediately. This will replace the dermal brown color that washes the first hour. The tan will continue deepen the color over the next 24 hours. Jeg tror jeg... Ok, jeg kommer nå bare til å prøve for noe. Jeg kommer til å stå nesten naken og gjøre det her. Så jeg skal bruke den her. Hansken. Og påfyrer. Nei, vi får se. Dere, jeg kommer tilbake. Ok, nå har jeg prøvd å ta det i ansiktet. Vi får bare håpe på det beste. Hvis det går til H, så får det gå til. Sånn her ser den her ut. Vent da. Mine tan. Coconut. Det lukta veldig, veldig, veldig godt. Og her så står det som skaler. 1 time, 2 time, 3 time. Så skal man vaske det av. Etter at man har hatt det i en time, det skal jeg gjøre, eller kanskje litt før, jeg er veldig usikker, for jeg er veldig pinglete på sånn her. Ja, altså, jeg kan forklare litt med den her. Den her funket veldig bra, den var veldig myk. Den, hva skal jeg si, røyta litt i starten, så det ble sånne nupper på beina mine, jeg vet ikke om man kan se. Den var veldig myk, og fikk det til å være veldig smooth og veldig glatt. Det var positivt. Så det her er jo sånn at når man skal skrubbe av tannen sin, når man ikke vil ha tann eller den begynner å bli stygg, så bruker man den her for å skrubbe. Det her er jo som sagt en body lotion med tanning. Så det er 3-in-1. Det er kanskje litt vanskelig å se, men jeg har allerede, eller jeg føler at jeg har blitt litt brun allerede. Gulrot, altså, det her er ikke noe mot det her merket, det er bare at jeg er veldig sånn der... Jeg er veldig opptatt av at hvis jeg skal tanne meg, så skal det se bra ut. Men jeg ser veldig brun ut allerede, så jeg kommer tilbake
eller dere får følge meg. Jeg skal øve litt på teorien, og så skal jeg dusje. Og så kan jeg vise dere hvordan resultatet er. Nå så har det snart gått en time. Jeg tenker å dusje nå. Jeg tror jeg dusjer nå, og så snakkes med. Ha det. Ok, så nå har jeg vasket meg. Og det jeg ikke fikk med meg fra i stad, var at jeg ikke skulle bruke såpe. Så jeg brukte den her i ansiktet, sånn lett over ansiktet for å fjerne det i ansiktet. Og så tok jeg såpe på armene, og litt på armene, og litt på beina. Men jeg håper at det ikke var så sykt mye å si. Hvis ikke så kan jeg bare prøve igjen senere hvis ikke jeg ser noe forskjell. Men jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd hittil. Her, på lotion etterpå, fordi, ja, over hele kroppen, for at jeg følte at kanskje det gir mer effekt nå som jeg vasket bort mye av det. Men jeg visste ikke at, eller altså jeg følte ikke med når jeg leste, men noe sånt. Jeg ser jo at det har blitt litt brunere, så da er jeg bare ventet til morgen. Og se om det er litt mer resultater da. Men jeg er veldig fornøyd, i hvert fall magen er veldig brun. Eller magen er alltid brun, men jeg føler jeg har blitt brunere. I hvert fall veldig fornøyd hittil, så ja, jeg skal ikke rate den da, for jeg vet jo ikke helt hva jeg synes om den enda. Men hittil så liker jeg den veldig godt. Nå er klokka nærmere 11, og jeg tenkte å gå ned og se om jeg skulle naske på et eller annet, vet du. Den body lotion var veldig utrolig myk på huden. Den var veldig sånn tjukk, så det var litt vanskelig å jobbe ut. Men den var veldig myk og deilig på huden, og det er helt sykt glatt og sånn silkemyk nå. Så, jeg glemte egentlig å si det litt sånn ordentlig i sted, men to av disse vloggene her er i samarbeid med Miss Perfect. Altså produktene. Så jeg har fått de produktene der for å prøve ut, men jeg tenkte at det er veldig mange som spør meg sånn om jeg har prøvd selvbrunning, om jeg bruker det. Og da tenkte jeg at nå kan jeg teste det ut sånn ordentlig, sånn ekte selvbrunning. For det er veldig gøy å se på sånn, synes jeg, teste ut mye ting og sånn. Så det blir en slags område jeg tester inn i her. Og Miss Perfect snakket jeg jo litt om i sted, at jeg samarbeidet med det før. Jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd med å samarbeide med dem. Så jeg gleder meg til å våkne opp og kanskje være enda med den, jeg vet ikke. Ja. Nå skal jeg bare komme og lage meg litt mat. Så dette ble kveldsmaten. Det er veldig sånn sunt knekkebrød. Med sånn paprika, kremost og paprika og tomater. Så en vannflaske. Og så har vi pus. Hei. Så nå må jeg nesten bare sjekke hva været melder i morgen. Det blir ganske fint. Da kan jeg kanskje ta på meg t-skjorte og sånn da. Jeg håper at den her første dagen av vloggen min ikke ble helt ræv opp på trynet, men jeg håper at i morgen blir litt mer morsomt. Da trene og litt sånn der, håper jeg. Så jeg tror vi bare snakkes i morgen. Nå skal jeg bare legge meg og spise og se på serien. Så ja, vi preker oss. Ha det.